Så til slutt om et stort engasjement for barn i nød. I kloakken i Romania lever barn under forhold som vi vanskelig kan forestille oss. Stiftelsen Europa i fokus i Drammen har tatt nøden på alvor, og i høst gir The Gospel Art Group, med hjelp av en kjent stemme, ut en ny plate til støtte for barna som bokstavlig talt befinner seg på bunnen sosialt. When you're down and troubled, and you need some love and care, and nothing is going right. Jeg tror vi alle skjønner at det er en viktig sak. Europafokus gjør veldig mye fint for barna I Romania. Samtidig så har jeg en stor mulighet til å på en måte drive med det jeg liker aller best, nemlig å synge, røre folk på den måten, og samtidig få folk til å være med og støtte opp om en så viktig sak. Jan Werner Danielsen og The Gospel Art Group. Sammen vil de bidra til å hjelpe noen av kloakbarna I Romania. 26. oktober skal de ha konsert her I Bragernes kirke, da med fulltallig kor, orkester og dansere. Det var gjennom Drammensmannen Frans Johansen og organisasjonen Europa I fokus at livet til kloakbarna ble kjent I Drammensdistriktet. Dette som Europa I fokus og Frans Johansen fra Drammen her gjør, det har imponert oss, og jeg tror det få faktisk som klar over hvor enormt dette arbeidet hvor stort det I Romania, hvor mye de har fått til med en veldig liten administrasjon her I Norge. Det jeg synes viktig med dette at man liksom tar et skritt utenfor Norge, og at man går til Europa og tar tak I en sak som vi synes viktig, og så gjør vi så godt vi kan for å få inn mest mulig penger til å støtte en veldig god sak. En veldig god organisasjon som gjør et veldig flott arbeid. Og så må man liksom kanskje ikke legge vekk og tenke da at man har god samvittighet, men I hvert fall føle at man har gjort noe. You've got a